Nei, det skal ikke være farlig. Du tilsvarer jo kun ca. 10 km i timen når du går rundt med, i denne her med bilbelter. Og det bør folk tenke på når de er ute og kjører, gjerne i 70, 80 og 90 og kanskje enda mer. Altså prinsippet det er her at jeg går da rundt. For å forklare de som sitter og lytter, så er denne Vestepetter, det er da en bil som er satt på et stativ. Og dette stativet er motoren på, som gjør at bilen går rundt sin egen akse. For det er en og to og tre ganger du stopper den vel, for når jeg sier stopp? Ja, når folk blir redde så stopper vi. Ok. Da forstår jeg bare om vi skal prøve dette her, og jeg har forstått det sånn at lytterne våre skal få være med på dette her når jeg snurrer rundt. Så da skal vi se om ikke vi kan gjøre i stand til en liten ekkesag her. Vi går da nå inn i denne bilen, og vi må si jeg føler meg ikke helt trygg, jeg. Gjør du ikke? Nei. Nei, jeg trenger ikke ha med meg noen. Skal vi se. Gjette altså. Det er å ta på deg bilbeltet. Sånn, ja. Skal vi se om det sitter godt? Ja, hvis ikke det sitter godt, så ender jeg jo i, ja. Da setter vi det forsiktig. Jeg har ikke lært å gå på meg bilbelte enda her. Strammer du det litt over magen? Ja. Når du henger opp ned, så er det magebelte som holder deg. Altså, når jeg henger opp ned, så er det magebelte som holder meg. Ja, akkurat. Og når du da kjører rundt i denne herre, så er det viktig at du ikke rører den mekanismen for bilbeltet. For da kan du løse det ut, og så kan du falle på huet ned i taket når denne går rundt. Det du må gjøre, det er å holde et annet sted, hvis du gjerne vil holde, eller så skal bilbeltet holde deg. Ok, og så skal vi ta opp litt grann på vinduet, sånn at jeg kan kommunisere med deg. Når jeg kjører, så kjører jeg først en runde en vei. Så stopper jeg, og hvis du føler det ubehagelig, skal du få lov å gå ut. Ja. Hvis jeg ikke hører noen ting, så kjører jeg deg halvannen runde neste enn andre veien, og så blir du stående på huet. Og da er det viktig, du skal ikke gjøre noen ting før jeg kommer bort til deg, skal jeg fortelle hva du skal gjøre. Ja vel, ok. Da tror jeg vi skal prøve oss på jeg dette her. Jeg kan gå igjennom litt grann, hva du skal gjøre når du blir hengende opp ned. Det første, det er å kjenne at bilbeltene holder deg. Du skal henge i det. Så skal du da prøve å ta beina oppover vinduet på denne plata som er her, slik at du spenner godt ifra. Så tar du hendene i taket, som da blir gulvet. Og så kjenner du at tyngden gradvis skal flyttes fra bilbeltet over til armene og beina. Og du kjenner du står på alle fire. Når du står godt, så tar du av bilbeltet, klikker ut det, og så går du raskt ned på knærne, for hvis du ikke går ned på knærne da, så kan hodet ditt få støyten. Ok? Og det vil vi jo ikke ha. Ok, da prøver vi det. Nå har vi altså plassert oss i denne velkjente Vestepetter, som er en bil fra Trygg Trafikk, og om ikke så alt for lenge, så skal vi ta turen rundt her. Jeg håper det. Vi kommer levende fra dette. Ja, det var en heller ubehagelig opplevelse, men vi kan jo fortsette, vi kan prøve oss videre her. Nå gikk man altså rett rundt, det vil si, oi. Jaha, nå, vi kjenner jo da hvordan bilbeltene får han med kvelte. Og nå skal vi da, nå står vi da på hovedet, og jeg vet ikke om vi gjerne nå skal begynne å spille litt musikk fra studio. Det er altså Katrina and the Waves og Sun Street, mens jeg da kommer ut av denne her. Will end this little street with its dead.
Støynummer, natt og dag, hele året står norsk luftambulanse klar til å rykke ut. 3 minutter etter alarmen går, er luftambulansens velstyrte helikopter i lufta med spesialleger og profesjonell redningsmann klar til innsats. Helikopteret, uavhengig som det er av vei og ferdere, er på 4 minutter fremme ved pasienten. Helikopteret har et medisinsk utstyr som ligger nær opptrenningen til slagdagen, slik at legen kan starte etter en gang i middag. For å opprettholde tilbudet på dagens nivå er norsk luftambulanse avhengig av døgnstøtten. Ring med den i dag, eller på mobil til venstre. For nærmere kursninger, ring 53-53-01. Woman and woman and teardrops.